ikke de modellene passer godt på denne svarte jakken sin, så kommer jeg til å rane en av de i kveld og stjele den jakken. Nei, men du, seriøst, det kommer jeg til å gjøre. Jeg tror dette her blir en helt vild kveld. Tonight is gonna be awesome. I've always been very interested in clothes. I love walking around different stores in search for the perfect t-shirt with the perfect fit, the cool design and great fabric. Everything that I create is something that represents me as a person. Kolleksjonen synes jeg var fantastisk fin. Det var deilig at den var veldig enkel, veldig moderne, urban. Jeg kunne gått i mye av det. Alt passer rett i min stil, så jeg drithappig. Det skal rett på meg, for å si det sånn. Nå har vi sett klærne, men det er nå det skjer. Ladies and gentlemen, Kygo Line.